herregud, så nydelig. Ja, men det er babyer. Se på babyene, Max. Nei, nå har du sett noe så nydelig, ja. Men du er litt forsiktig med hverandre, du er litt snillig da. Ja, den heter Reidar. Er du Reidar, eller? Dette er Morten Minstemann. Morten Minstemann og Reidar. Har du sett sånn? Ja, en så snill han var. Ja, han skjønner vel at de er mindre enn han selv. Må ikke dere dette opp i, dere er så små. Gud, kan jeg ta. Morsomme, da. Vær forsiktig, Max. Det er bare babysitt. Gud, har du sett noe så mye? Nei, men Gud, er det tøgs eller sånn mops? Mopser, ja. Ja. Det er så fine dere var, da. Hey, har du sett noe så vakkert? Ja. Veronica må se det. Det var til Sals som hadde 6 stykker, og der hadde de 2 igjen. Ja. Og de tok vi med en gang, da. Ja. Var det sånn hund du hadde, og som døde? Ja. Ja. Nå må du være forsiktig. Ja, nei. Det var veldig interessant, da. Det var spennende. Hva heter det igjen? Max heter han. Max, ja. Skal du komme her, da? Han er en sånn Jack Russell Terrier. Ja, han var fin, da. Ja, veldig fin, synes vi. De kan være litt hissige, så jeg tenkte at det ikke er verdt å la de gå for... Ja, han er ikke mye hissig. Ja, han var snill. Han er bare leker, han er bare litt sånn brå, men... De kan være litt voldsomme, men han var jo ikke det her, ser du. Nei. Han skjønner at de er babyser. Ja, det gjør han. Det er babyen, Max. Ja. Det er Reidar og Morten.